Øving 5, oppgave 4c. Vi skal her finne forventet verdi på aksjeporteføljen. Og før vi gjør det, så skal vi også ta en tolkning der E av V, som er bedt om å finne i oppgaven, hva den betyr, og det er jo selvfølgelig E står for expectation, forventet verdi av aksjeporteføljen om ett år. Det kan vi nesten bare lese ut av definisjonene av de stokastiske variablene som står oppgitt i oppgaven. Etter at vi har forstått hva det er vi skal regne på, så skal vi faktisk regne på det. Og da har vi oppgitt at verdien til aksjene etter ett år, det er da NA gange XA, der N er antall aksjer vi kjøper, og X er prisen på aksjene. Så det er antall gange pris, og antall gange pris. Det er den totale verdien av aksjeporteføljen etter ett år. Og det er den V for verdi vi skal finne forventningsverdien til. Ja, men da bare, i stedet for V inne her, så skriver vi da hva V-en er, nemlig dette. Og da må vi huske på det faktum at NA, som bare er oppgitt som antall A-aksjer og antall B-aksjer, det er bare et tall. Og operasjonen, om vi kan kalle det det, forventning, den har ingen effekt på tall. Så det betyr at E-en virker bare på X-en og XB. Det er i henhold til formelsamlingen på ligning 37, og da er det denne regelen vi bruker. Og her er A og B konstanter, og da ser vi at de fyker utenfor. Derfor så blir NA'en utenfor, og E av XA, og NB utenfor, og E av XB. Men vi vet jo det at XA og XB det er jo normalfordelt, med henholdsvis forventningsverdier my A og my B. Og my A var 100 kroner, og my B var 125 kroner, og så var det antall aksjer som vi kjøper, og vi får da 25 millioner. Med andre ord, forventningsverdien til aksjeporteføljen etter ett år er 25 millioner, og det er denne regelen her vi eksplisitt bruker oss av da, og legg merke til en ting, at denne regneregelen her gjelder alltid. Om du slår opp på side 37, så står det ikke noen forutsetninger for denne regneregelen, den gjelder alltid, uansett om x og y er korrelert eller ikke, uansett om x og y er avhengig eller ikke.